やだやだやだやだ。Dette bare en liten påminnelse. Jeg vil bare nevne, dere var enere og toere, og så var dere var enere, ikke sant? Ja. Dere bare slapp av, dere kan ta bare litt mye gode klær på dere. Det jeg sier, og det jeg mener bestemt, det er viktig å investere i seg selv. Ikke masse utstyr. Takk skal du ha. Vi skal sette deg på. Takk. Alle rart ord. Ja. Rune, det som jeg prøvde å komme inn på her. Enkelte stand-upere er ikke bare seg selv. De parodierer andre ord. Og i det siste så føler jeg at du er mer og mer på det. Både med hjert og med... Jeg skal ikke si alle. Jeg kunne med... Ja, men kunne du tydeligvis det? Ja, men for eksempel Ole Klemmesen, han har jo tullet masse med før. Det var jo hyggelig at en klappte av det. Nei, men Ole Klemmesen, han tullet jo masse med i starten av karrieren på en måte. Men så la han nå, eller så sluttet han, og så plutselig så ble han med i Kjendisfarmen. Det var ikke helt atombomba til det programmet ble tekstet når han var på der, kan du si. Han og Chartersvein, det er jo problemet ikke heller. Nei, få inn den kua, Josef, hører du, få inn kua! Ole, det er en hest! Ja, få den inn, sa jeg bare. Det er jo charmerende fyr, skal dere vite. Jeg hører rykte om at broren sitter der i salen, så det er begrenset hva jeg kan si også, for å slippe av for skambank, men drit i. Det som er litt spesielt med Ole da, Knut, er at vi kjenner jo hverandre så godt, og så bruker han meg til rådgiver på en del ting. Det er helt absurd av og til, så ringer han. Og no offense, bror man i salen, men jeg forstår ingenting av det han sier av og til. Det er helt gresk. Og da må jeg bare gjette. Og han ringte jo om det der kjente sammen, om han skulle være med der eller ei. Så, nei. Så må du bare gjette, altså bare... Nei. Jo, det vil jeg, altså. Han er herlig, altså. Du vet, jeg hadde en forestilling i Stavanger, det glemmer jeg ikke, på et sted som heter Gaffel og Karaffel, der går cirka 200 mann inn der, og så hadde han fått to gratisbilletter, de kom jo 15 da. Og så satte han seg midt i salen, og så hadde jeg en sånn parodi, da hadde jeg jo boksehandsker og bongass og shorts, og var veldig Ole Klemmesen da, og så sto de der og... Så bare ser jeg han begynner å hisse seg litt inni der, og så... Og så reiser han seg opp i fullt alvor og sier, vet du hva, folkens? Vet du hva, så kan lære av han en gang til, og så fyrer jeg fra meg hele gjengen! Det var ikke en mann som lo på kvarter. Og så hadde de jo et, det jeg glemmer ikke, etter Ole var ferdig med karrieren da, så hadde han sånn lange musefletter, dere husker sikkert dette her, og sånn frakk, og så sto han dørvakt i Stavanger sentrum, midt i lysløpet, på et utested som søskenbarnet drev, så het nummer 15. Det tror jeg de kalte nummer 15 i forhold til hvor mange minutter de trodde det kom til å gå før de begynte å gå konkurs, tror jeg. Jeg kommer til å få så bank etterpå. Og så kom jeg, vi var 6 kamerater, og har vært ute og hatt litt øl og sånn, og så alle fikk gå inn, han bare, så kom jeg da. Ja, jeg sier, har du legitimitasjon? Hæ? Har du legitimitasjon? Er det legitimasjon du mener? Bare gå inn. Jeg elsker de.
Og så hadde jeg, som du sier, da, jeg har tullet med masse oppgjørende, og jeg er Per-Inge Torkelsen, kan du trulle? Men han er ikke aktuell med noen ting. Men du har Gjert Ingebrigtsen som da, de tre løpeguttene da. Og Gjert Ingebrigtsen selv, han har jo en syk dialekt, sant? For meg kan det, det kan høres ut som et sånt forsvarsbarn. Det betyr at du da har vært mange steder og bodd, og så akkurat i det du er ferdig med å få en dialekt, så nå skal vi videre og bo en helt annen plass. Og resultatet av det, da prater du sånn som så det her er det her. Da er det den du snakker, det er det der. Den kanalen er ikke du på, så snakker du sånn. Og det som er Gjert Ingebrigtsen, nei, han hørte dette her jeg gjør her en gang, så kom han bort til det var... Nå må du faen, det der utvikler ikke du. Du springer ikke rundt og tuller med parodi på meg, nå klikker jeg. Men det har jeg jo gjort litt av, kan du si. Så lagde jeg en sang, og det var egentlig en sånn, liten sånn historie jeg hadde skrevet, så leste jeg dette her opp mens Gjert Ingebrigtsen satt i salen. Og den gikk sånn. Det startet i Sandnes. Og det er mange år siden nå. Først var det Henrik, så kom Philip og Jakob etterpå. De har 14 andre søsken, og det er helt greit det. Men de kan ikke løpe, så jeg lar de være i fred. Vi står opp klokka 6 og spiser litt bacon og banan. Og så er de ute og løper, treningsplanen vår er stram. Og ser jeg at de tuller er sløve og fjerne, ja, så skriker jeg så høyt at folk ringer barnevern. Men det driter jeg i. Hos oss er det jeg som er loven, her er det mange under ved siden utenom han fra oven. Men lytter de? Nei. Det er så som så, for den kanalen er ikke de på. Og så kommer refrenget da, og da reiste han seg. Jeg har mine prinsipper, og hvis du ikke liker de, så har jeg andre. Da reiste han seg. Skal jeg bare si noe her? De også har jeg blitt veldig godt kjent med. Og de, sant, derfor er det gøy å ta parodi på folk og tulle med folk. Du liker det jo. Jeg hadde jo aldri gjort det, men jeg ikke likte. Så greia var, boken hans har jo solgt så gedundrende bra. Og i starten, før vi ble litt mindre venner, etter det her greiene her, så jeg står og holder på med akkurat nå. Så Rune, kan du komme? Jeg skriver greier. Jeg kan bare se om du synes det er all right, for jeg har skrevet litt selv. Så var jeg inne, og så leste jeg. Det ene kapittelet, han hadde fått helt nei av forlaget, og jeg var ikke helt uenig, men jeg synes det var løye allikevel. Det der har jeg lyst til å ha med, men de vil ikke ha det med. Det kan du ikke ha med, sier jeg. Det skal du drite deg, det vil jeg ha med. Og det var akkurat det jeg sier nå, skrevet rett ut, så skrev han. Hvis det blir statue av Kjartan Salvesen før oss i Sandnes, så kan byen bare brenne. Den kanalen var ikke han på. Men det var en jeg savnet litt her. Så du sier at du er litt dårlig på akkurat den. Men du har Bjørn Eidsvåg sånn halvveis inn, har du ikke? Bjørn Eidsvåg? Ja. Nei, jeg... Det er som... Det er fra Sauda. Sånn. Altså, i barndommen så var det alltid sånn at jeg... Nei, det er helt jævlig. Jeg tar ikke det sånn. Det er så dårlig. Den er så dårlig. Den er like dårlig som du er på intro, rett og slett. Det er såpass. Nei, han kan av og til, så treffer jeg av og til ikke, men det gjør ikke han så mye. Men du, siden jeg får så masse tekstmeldinger her, kan vi ikke ta en reklame som en av de du parodierer? Jo. Vi kan velge hvem da. Om det er mange fra eiendomsmeglere her. Det er en sånn automat-telefon. Han har sendt meg 5000 tekstmeldinger, eiendomsmeglere. Du har jo bakgrunn fra eiendomsmeglerbransjen nå, du. Ja, de tjener for mye penger, vet du. Ja, de gjør det. De gjør det. Men jeg vet ikke om du vil være Gjert. Men de må bestemme det. Her skal folk bestemme. Hvem vil dere at han skal være når han tar reklame for dere? Det er bare broren, for å si det sånn. Si det sånn. Ja, ja. Ta Ole, da. Også. Ok, Ole som reklame, ja. Ok, det blir jo interessant. Hva er firma? Eiendomsmegler også. Nei, det var for kjedelig. Ta noe annet, da. Finn noe annet. De blir så sure, den gjengen oppi der, men... Eiendomsmegler også. Ja, da må man ha en sensuelle greie, tror jeg. Hvis du har et hus, så kommer du an i en posisjon at du må selge dette huset. Nå er det en ting, en del ting du kan gjøre. Det er i hvert fall en ting du ikke gjør.
ringer ikke eiendomsmegler A. For da blir du bombardert med sms'er og mas og drit og lort og kjennskap. Men det du gjør, du legger ut på Finn kjøl. Så skriver du i annonsen, og så skriver du ut hva? Hvis ikke du kjøper dette huset av meg, så fyrer jeg deg noe så jævlig. For å si det sånn, når jeg gikk på barneskolen, så bøyde ikke jeg hver bruk praktig. Kom innom deg vel. Mens vi innom dette reklamekjøret nå, det som sagt dette vi lever av, slogmåkere, er dere i kulissen her nå? Kan dere komme inn? Klapp de inn, folkens. Dere fikk altså en mer eller mindre kinkig oppgave av meg. Kanutta, alle kjenner til den, sammen med de fra Haugesund, eller Sveio, eller Tysvær. Har dere klart å komme frem til noe, Helge? Ja, altså, nå har vi knept oss sammen ut i garderoben her, og det ble nesten håndgemeng, for det er fryktelig mange som vil bidra. Men vi har skrevet, det blir mer som en liten hyllest til Kanutta, det er vel kanskje for Tjeto. Det er jo en institusjon, mer eller mindre. Absolutt. Men så fant vi en gammel shantilåt som vi har brukt før, og så har vi skrevet om en ny tekst. Så this what you see is what you get. Vi gleder oss. En fiss, er du snill. Fiss. En, to, en, to, tre, fire. Midt i Åkra, det ligger der i hutta. Midt i Åkra, det renner mat å få. Midt i Åkra, det ligger der i hutta. Midt i Åkra, det renner mat å få. Pølsa for Kanutta. Ekstra mye løk. Pølsa for Kanutta. Ekstra mye løk. Skal du ha deg i pølsa, må du gå til Kanutta. Skal du ha deg i pølsa, må du skoka deg og gå. Skal du ha deg i pølsa, må du gå til Kanutta. Skal du ha deg i pølsa, må du skoka deg og gå. Pølsa for Kanutta. Ekstra mye løk. Dette var en reklame for Kanutta. Dette var nok det beste vi fikk til. Dette var en reklame for Kanutta. Dette var nok det beste vi fikk til. Pølsa for Kanutta. Ekstra mye løk. Pølsa for Kanutta. Ekstra mye løk. Jeg vet ikke, Helge, hva reklamebudsjett de har på Kanutta, men har de råd til dere? Holder du på enda her? Vi prøver i hvert fall. Jeg prøver å komme meg hjemme, altså, for det at nå begynte det å bli langdrygt, spør du meg. Gjære folk. Ja, men det tar jo ikke slutt dette her. Mest hvis jeg ikke kommer meg ut, altså, det er nok som en labyrint baki her. Er det sant? Jeg holdt på forulykka der, jeg. Jeg har bare sett at jeg tar denne med meg som en kompensasjon. Før jeg holdt på å knekke nakken. På toppen av alt det andre. Jeg sier ikke mer, jeg altså. Nei, men jeg kunne tenkt meg å komme meg hjem til påske, ikke sant? Jeg gleder meg sånn til påsken, at dere vil ikke tro det, altså. Altså, se for dere. Snøkledde vidder. Kvikk lunsj. Appelsin. I hytteveggen. Dette er en lang skitur. Gud bevar meg, det er herlig, altså. Det er så galt, jeg skulle sett fjeset på dere. Det er det galneste. Jeg bare tuller, altså. Jeg tror du synes dere ser meg på ski. Hæ? Bort i øynene, med denne vonde skuldrene mine, jeg vet ikke hva, det hadde ikke gått, altså. Men jeg tar denne som en kompensasjon, for jeg kom på forulykka der bak. Fremdeles ikke vet jeg hva han der er. Hvem er dette, det? Ja, samme av det. Jeg går hjem, for nå begynte det å bli lenge dette her, altså. Ha det!
Før surpotter blir alt for sure, Helge. Dere har en begravelsesang. I utgangspunktet høres jo det voldsomt trist ut, men den ganske passende her, synes jeg. Ja, det jo sånn at vi har sunget gamle kjentier og sjømannsviser i over 15 år. Og etter hvert så gjennomsnittsalderen blitt så passet høy i koret at vi har sittet oss nødt til å øve inn en begravelsesang. Enkelt og greit. Og for oss i slomåkene så det veldig naturlig at det Svein som synger den. Den historien kommer i oppfølgeren, tenker jeg. Uansett. Men det jo ikke alltid så... må vi si at du skal ikke sørge over at jeg død, men du skal feire at jeg har levt. Og det da vi skal. Svein, vær så god. On the night that Patty Murphy died is a night I'll never forget. Hallelujah. Some of the boys got loaded and they ain't been sober yet as long as a bottle was passed around. Every man was feeling it. 8 o'clock? 8 o'clock! O'Leary came with the backpack, some music for to play. Oh, that's how they show their respect for Patty Murphy. That's how they show their honor and their pride. They said he was a sinner, shame they went and won enough. And every drink on the drink was cold like Pat Murphy died. As Mrs. Murphy sat in the corner for an hour, Kelly and his gang came tearing down the street. And the pavement too. So we went up to the graveyard, so holy and sublime. 8 o'clock? 8 o'clock! And found out when we got there. We left the corpse behind. Oh, that's how they show their respect for Patty Murphy. Vi klar for at vi fikk med oss denne gjengen her, Rune, ha? Nei, de herlige. Her, folkens. God applaus! Og folkens,
Vi må applaudere for det fantastiske publikummet vårt. Hey! Hey! Greit, Nina. Da du får spesialfans der oppe. Da må vi takke for oss, Nina. Ja, vi skal takke for oss. Hva mamma vil, eller ikke? Jo, men, ja. Håper dere har kost dere. Dere må jo si det. Nina, Nina, Nina. Takk for oss. Tusen takk. Kost dere masse. Come on.